for den igjen! Jeg er Garmstøylen! Og jeg er Norges mester i wrestling. Forbundskansler Vold har satt meg opp mot tre av Norges beste wrestlere. Adrian Storm, Daniel Sebastian og Erik Isaksen. Er det alt du har? Jeg har slåss mot hele forbundet alene helt siden første dag og første show. Du må lære noe, Vold. Du må lære at jeg er Norges mester. Jeg er din Norges mester. Jeg er forbundets Norges mester. Jeg er fansens Norges mester. Du er kanskje forbundskansler. Men det er jeg som er kongen av norsk wrestling. Ja, kom. Stå der. Hei, Luke. Gratulerer med god innsats i kampen. Det var veldig bra. Synd du tappte da, det var litt kjipt. Men med meg, på din side, din tropp. Min tropp. Du og min, ja. Skjønner du? Da har du det som skal til for å bli noe. Jeg står i dusjen. Da kom det, du. Jeg vil ikke ha. Det er altså mye som skjer her på Tid for den i dag. Men ingen kan anklage meg, forbundskansler Vold, for å ikke gi mine motstandere sjansen til å uttale seg offentlig om betente saker. Så Garmstøylen nevnte, så må han forsvare sitt mesterbelte mot tre motstandere på Ragnarok. Daniel Sebastian, Erik Isaksen og Adrian Storm i en eliminasjonskamp. Vi skal jo ha to andre titelkamper også på Ragnarok. Vi skal ha Aurora Flame, som forsvarer sitt belte mot Miss Nina. Og den tredje titelkampen vi skal ha, det er om tag-wrestling-beltene som Rainmakers vant i januar. Hvem skal de møte? Det skal vi se i kveldens kamp, som er en første utfordrerkamp fra kampen om Europa. Tag-matchen her går mellom den maskerte banden Incognito og Lyn og Torden. Vinnerne kommer til å møte Victor Dahle og Aron på Ragnarok. Så da gjenstår det for meg å ønske dere god fornøyelse med kampen, og på gjensyn neste torsdag, hvor det er tid for deg! Mine damer og herrer, vi er i Kanonhallen på lørdagen i Oslo, og det er en tag-match, hvis du må se. Det første laget som entrer hallen er Incognito. Det er Trym og forbundskansler Vold som sitter her. Det stemmer, og det man skal få se, det er en første utfordrerkamp til Norgesmesterskapet i tag-wrestling. Og det er historisk, for det er den aller første utfordrerkampen vi har til våre splitter nye belter. Ja, normalt sett så har vi jo delt ut en titel som har stått gjennom hele året via NMI Tag Wrestling. Og det skal vi fortsette med å ha NMI Tag Wrestling, men fra nå så er det altså viktig at de regjerende mesterne må forsvare titlene sine flere ganger i løpet av året. Det er William og Geist som representerer Incognito i dette tilfellet, mens som har er med som en moralsk støtte, på en måte. Det er jo også litt morsomt å bemerke at dommer i kampen er Markus Lex, et tidligere medlem av Incognito. Et tidligere Incognito-medlem. Her ser du også William påpeker der, ja, og de er ikke gode venner, så det er litt uflaks for kanskje begge partene at Markus Lex fortsatt tilfeldigvis ender opp med å dømme kampene til. Ja, men det er deres egen feil, altså. Det var de som utstøtte Markus Lex, så jeg er helt sikker på at Markus Lex, han er på Markus Lex sin side, og det tror jeg går ganske gjett med reglene for Norges Wrestling Forbund. Her kommer da Incognito sine motstandere. Det er da snakk om Lyn og Torden. Den ene er stor og sterk, den andre er liten og kjapp. Det er selvfølgelig snakk om Bjørn Senn og Russland. Også en historikk mellom Bjørn Senn og Markus Lex, for øvrig.
Ja, de heller ikke gode venner, og så... Ja, nei, det... Så vi får regne med at dette faktisk går helt etter planen. Det ingen som liker dommeren her, og for dem som husker veldig godt, så var det også Markus Lek som... som dømte de her to lagene møttes under NM i Tegvesten på Bullsalen, og det her er jo da rematchen. Leon Thorden kom jo seirende ut av den kampen, kom helt til finalen i NM, og den ble et nummer for små for Rainmakers der. Jeg kjenner jo Incognito godt fra innsiden, og det er veldig mange gode og dyktige wrestlere der, men sannheten er at de er faktisk ikke så samkjørt som man skulle tro, altså, fordi det er veldig mye intern krangel om hvem som er best der. Men historien på William og Geist, de fungerer jo veldig godt sammen. Og det ser også ut som Sam Hain har skjønt sin rolle. Det er vel de resterende, som type Argon og sånt noe, som heller gjør miljøet litt rufsete internt. Publikum er i hvert fall på Ruslan og Bjørn Sem sin side. Det er Lino Thorden som er de klare favorittene i denne matchen. Det vi kan si nå er jo at de kjenner hverandre ganske godt, og her ser de begynne å... De rydder opp, og Bjørn Sem vil også gjerne ha noen ord med Markus Lex, selvfølgelig. Ja. Oi, det er et spark midt i hjelpen, men her er det jo bare kaos. Og det er fem mann i ringen, og en ny kaos er fra Sam Hain. Og Sam Hain, skal du være med da? 3-2, det vil jo da vippe favorittstempelet. Oi! Den bruker Russland, bruker ryggen til Bjørn som en slags springbrett. Og Sam Hain ut av ringen, kampen er begynt, og her er det alle mot alle i en voldsom tilmølje. Og Russland... Fortsatt alt for mange i ringen. Ja, nå begynner den minske seg, nå er det bare tre, nå er det en for mange. Oi! Hva er det her for noe? Det er en slags gapestokkmanøver. Veldig rart. Et spark i magen, og en clothesline, og en... Legsweep samtidig der. Det sørger for at William er godt plantet i mappa og starter kampen mot Bjørn Sem. Og en lyskestrekk fra Bjørn Sem. En annen signatur. Det jeg tenkte å skulle sies da, var jo det at disse har jo møtt hverandre før både i tag-matcher og i six-man-tag-matcher, både en og to ganger, og har jo begynt å kjenne hverandre veldig godt nå. Spørsmålet er hvem er han som mener så her. Sam Hain har faktisk felt Ruslan på utsiden uten at vi egentlig fikk det med oss. Ja, det fikk heller ikke dommer Markus Lex med seg, men han antar at noe er i gjære. Det er jo 2 mot 1, det er jo lov i 19 periode hvis det har blitt foretatt en gyldig tag. Det husker ikke helt i farten. Det er det som er altså Sam Hain-faktoren. Han gjør ting på utsiden, og det er ikke lett å følge med alt sammen. Det er mest naturlige er selvfølgelig å følge med alt som skjer inn i ringen, og prøve å støtte kompanjongen din så godt du kan. Disse sparkene fra Geist, altså. Og Ruslan prøver han også, får en melding fra Markus Lex om at det er ikke han som er aktiv nå. Det er 2-1 i ringen. Disse to har nå grepet på Monster fra Oslo Vest. Ja, det funker ikke å clothesline han, William. Og det gjelder ikke å slå han i magen. Det er mye mage å slå i, men det holder ikke. Nei. Sendt ned der med en hammerstrok, og så går han ned til knærne. En voldsom dropkick i kneet. Det er i hvert fall en måte å få en stor mann ned på matta. Yes. Det er det, og han fortsetter å gå etter kneet der, Geist. Geist som er en av de mest erfarne wrestlerne, og den originale maskerte wrestlerne. Her ser vi at... Ruslan er oppgitt om at begge i Incognito får lov til å være i ringen samtidig, og han har fullstendig rett. Men han har heller ikke lov til å blande seg inn i kampen der han står. Det er Bjørn Sem som er aktiv.
Og Incognito har gjort en god vurdering og funnet ut at beinet til Bjørn Sem nok det beste å gå etter. Men Bjørn kaster seg ut, og det Ruslan som I ringen nå. Ruslan, full fart, legger ned. Og det bare to. Det bare to etter crossbody inn der. Og reverseres. Flying head scissors, og guys går på snøra. Lyn og torden passende, altså. Se tempo og hastigheten og hvordan han manøvrerer seg I Russland. Han ikke den største av gutta, men han har en hurtighet, og han har god nok teknikk til å kunne måle seg I toppen. Og det nå William som får kjenne en lås av Russland. Oh, det jo også ganske vondt. Og tak, ny tak I ånda. Og en annen breaker der over skuldra si to ganger der, og nå vet vi hva som kommer. Nå det ut av ringen med Ruslan. Men Ruslan blir liggende. Det... Geist blander seg inn I kampen her, og hva han gjør? Jo, han stjeler fokus fra dommeren, mens Sam Hain blander seg inn her og tar tag I Ruslan. Gir han en covering der. Og Bjørn Sem prøver også å få Markus Lex til å gjøre jobben sin. Men det ser ut som om Ruslan har fått smake som Hein-faktoren på utsiden av ringen. Oi. Det mange sider å følge med på her. Og det umulig for en dommer å klare absolutt alt. Ja, de kanskje skulle trent litt på selve det å utføre en tag med hverandre. Jeg sa jo at disse to gutta her relativt samkjørte. Men jeg begynte vel den setningen med at det mye groms I internt inkognito også, mye intern konkurranse også. Legger opp der fra William, men den kommer Ruslan seg ut av. William og Geist som sagt altså de mest samkjørte internt I Incognito. Åh, Ruslan ser ikke ut, jeg hadde gått nå altså. Han skadet beinet sitt. Ja, det ser ut som at han, det så ut som han gjorde det da han... Åh, en close line fra Bjørn! Nei, da han hoppet over ringen, tenkte jeg på. Det ser ut som han ikke klarer å stå på beinet sitt, I det hele tatt. Det kan ha vært som Hein-faktoren også. Ja, det spørsmålet, men det så ut som han bare ligner. Bodyslam fra Bjørn. Da det Bjørn som må ta denne matchen her videre. Ja, det ser ut som det gjør han helt utmerket. 140 kilo elbow drop, og det brystet på... 1-2, og det ble med 2. Mindre William. Splash I hjørnet der, fra Bjørn. Det der ikke så godt å komme seg ut av. Vi ser at William som en liten tøydokke I forhold til Bjørn Sem. Oi, der hopper Ruslan ut på Sam tar Sam Hain. Hva skjer der? Oi, det sparker av, og Bjørn Sem dett ned I ringen. Og det så ikke Markus, og det blir seier! Seier til Incognito! Nei, det der så ikke godt ut. Et sykkelspark, rett I... ja... Under beltestedet, for å si det sånn. Bjørn Sem naturligvis helt slått ut, og dette var ikke... Ikke ryddig spill fra Incognito, noe de bryr seg ytterst lite om. Fordi I bøkene så står det altså registrert en seier til Incognito. Og Incognito får nå møte Rainmakers I en kamp om Norgesmestertitelen I Tag Wrestling. Det får være alt herfra I dag. Tusen hjertelig takk. Følg med på wrestling.no hver torsdag, hvor alle torsdager tid for deg.